Smil, Helge, da. Ja, prøv i hvert fall. Lag motorlyd. Lag Og håper han starter enklere denne her, da. Du spenner stopp så lenge, vet du, at det er ikke skrutt til det. Ja, men nå sitter det helt til sånn inn. Han kommer ikke bort til. Har du ikke nøgel med deg? Jeg har nøgel, kan du se. Så ser det litt bedre rett og slett.
kan sette den innerst der, og så sette den andre radiosenderen framfor videre. Ja. Det er jo bare instrumenter som står øverst. Sånn delvis. Ja. Sette den bak. Sette den sånn? Ja. Så tar vi det inn. Så da, så får vi det. Thank you.
vil jeg ikke mer. Har ikke mer bensin. Som står ved min side her oppe. Mine damer og herrer,